Hva heter den her? Hva er den her for this in English? Så table for the Hva heter det? The baby to change. Ja. Yeah. The diaper and like that. Ja. Hva koster den? 1000? Ja, med litt mer. Hæ? Litt mer enn det. Jeg husker ikke. 5000 in peso. Ja. Ingrid. It's like this. Er det 6 år, tenker jeg? It's like that, guys. $7,000 in peso. So it's not cheap at all. It's not banned in Philippines to have this. Only the table is enough. Okay. It's a lot of you need to assemble of this also. Smalling it. Assembling, assembling. Assembling. And this is we need to follow this. Yeah, lå det ikke noe paper oppi der? This is in the under, huh? Lå det ikke noe paper? Paper? Hello. It's no paper. It's empty here. Maybe in the plastic. Voila! Voila! Voila, voila! Nick. Svarte faen, er det så full da? Only this man in me now. You can follow this. Oh. That is in the under. Yeah. Like alle sammen, eller? I need to hold this. Er det noe sammen like? Same. Ja, det er det. All this uniform, this is all the same. Maybe the first thing to do, you need to like that all. Ja, sånn. You need to like that. And like that. Ja, men hvor skal disse jævla kulene her enda? Det er til beina, det er sikkert. Ja, det kan sikkert adjust. Du må jo ha veldig lavt. Ja, jeg trenger... Du må ha den der, du, tenker Andy. Nick. Hvor høyt skal du ha det? Lavt? Laveri. You can sit in the laveri. Jeg tror vi setter på en laveste, ja. Fordi kona er veldig liten. Because your wife is not so high. Takk, jeg vet. Kona er veldig liten. Yeah. Der. Sånn. Det blir jævlig bra. Jævlig bra. Så kan jeg stå sånn. Sånn det.
Men så har du noen lange og noen korte. Det var jo jævlig teit, da. Mm. Hvorfor er det det? Den skal stå sånn. Den skal stå sånn. Du tar dem og setter på beina, da. Hvorfor har du tatt av plastik? Nå må du ta det av. Ta av plastikken, du. Delete. Ta av plastikken! Si? Ja, men ta av den jævla plasten, da. Hallå, du är fine man, det är a fine man. Ja. Halla, halla! Halla, halla! In that, I need to type this.
tar den etter hverandre. Nå venter jeg på skuldkanten. Jævla bønder. Åh, spredt møk igjen der på nå. Jeg ser hvem vei, ja det er samme sikkert. Trykker noe som jeg sier. Der ja, holder den der. Feil. Nei da. Hvor er hølet? Den. Hvor er hølet? Hvor er hølet? Sorry, sorry. Vi ser. Take it out, that. You're fine. Er det riktig den, eller? Riktig, det er. Only that one is a file. Det er sikkert noe feil. Men hvorfor i alle dager? Det er ikke riktig, vet du, det er ikke den her. Riktig legge i. Nei, det er jo ikke det enda. Hvis du ser her i bånden her nå, det er jo ikke det riktig. Du ser jo det. Hva faen blir det som blir dette her, da? Take it out this first. Har du montert denne feil, da, eller? Take it out this. Det? Take it out this. Ja, jeg tror vi må ta ut dem, ja. Ta out this. De har montert feil med jævla nå. Det må de ha gjort. Det er feil, ikke? Det er, ja, det er det. Vi må sende det. Og vi legger det på retorsen. Det er feil. Andre siden. Ja. Da må vi ha en 10 mm, og så stjerne. For det må jo være like de der beina her. Det må jo være gærent. Ja. Det må jo være feil. Ole, jo plusset? Nei. Det var sånn fra fabrikken.